Hei og velkommen til Learn Samtale. Mitt navn Silvia Seres, og gjesten min i dag Erik Åsberg, som leder selskapet eSmart. Velkommen, Erik. Tusen takk. Du er CTO i eSmart, for å være mer presis på det. Jeg skal si noen korte ord om selve serien, bare for at folk vet hva de hører på, og så går vi inn i samtale om AI, anvendt på industrielle systemer, i dette tilfellet strømnettet. Vi lager en liten serie om anvendt AI. Vi har lyst til å samle inn årets ferskeste eksempler på hva som skjer i Norge på tvers av alle bransjer med bruk av AI. Og da snakker vi altså med deg, Erik, om det eSmart gjør. Så da tenker jeg kanskje at vi begynner der og spør deg, hvem er du og hva gjør du? Jeg Erik Åsberg, kommer opprinnelig fra Halden. Jeg jobber som CTO i eSmart Systems, et selskap som jeg var med å starte i den tid. Nå vi blitt over 110 ansatte faktisk, og jobber med å automatisere inspeksjon av strømnettet. Inspeksjon av strømnettet, hvorfor er det viktig, hvorfor er det gøy, hvorfor er det vanskelig? Vi kan starte med det siste egentlig, hvorfor er det vanskelig? I dag så gjøres det her manuelt da, man flyr helikopter ofte. Kanskje man ikke engang tar bilder, men henger ut av vinduet og med en kikkert for å se etter feil. For det første så går man jo glipp av veldig mye, for det andre så er det farlig. Og så har man begynt å digitalisere dette i form av å ta bilder, men disse bildene må jo også ses på da. Og det er utrolig tidkrevende, og man, det er masse eksempler på nettselskaper som har fått feil og utfall, selv om de faktisk har bilder, men de har ikke rukket å prosessere bildene enda. Så det er på en måte den vanskelige delen av det. Det er en prosess som er dyr og tidkrevende og farlig. Hvorfor det er interessant, det er fordi elektrifiseringen av samfunnet nå, og hvis vi skal klare de klimamålene vi har satt oss, så er vi helt avhengig av en solid infrastruktur, spesielt på energisiden, og da spesielt på nett. Så det vi gjør nå for å holde et stabilt nett gående ved hjelp av inspeksjoner, det er helt kritisk for samfunnet og for utviklingen også når det gjelder bærekraft. Så det gjør det kjempeinteressant å jobbe med. Og jeg skjønner at det er også litt morsomt, fordi jeg antar at disse bilder av ledninger og master, altså en ting er å se hvis en mast har falt, eller en stolpe har falt, men det å se om ledningen er hel, er ikke så veldig enkel bildeanalyse. Nei, det er faktisk ganske avansert, og det er jo bittesmå, altså en vaier består jo av tvinnede ståltråder, som i seg selv blir ganske små, og når man skal se at en ståltråd har sprukket eller gått av fra selve vaieren, så krever det ganske mye, spesielt når man har tatt bilder ovenifra, kanskje mot et hogstfelt for eksempel, så krever det ganske mye. Eller skog, absolutt, eller om vinteren for den sakens skyld, så krever det veldig mye. Og vi har et bra eksempel med et fransk nettselskap som vi jobbet med, som skulle teste hvor flinke vi var på nettopp dette. Og de ga oss et datasett, og så hadde de en fasit. Men så viser det at vi fant jo 2,5 gang flere feil enn det de hadde i sin fasit. Og det sier jo noe om hvor vanskelig det er å detektere dette med menneskelige øyne da. Så det er et veldig godt eksempel på hva AI kan bidra med faktisk i denne prosessen. Men du, så i utgangspunktet så tenkte jeg at eSmart, det er sikkert noe med markeder og fleksibel produksjon og konsumsjon og så videre, men hovedfokus er altså hva skal jeg si, en slags garantiordning nærmest for de som er kunder, for at man skal finne feilene og få fikset dem så fort som mulig for å garantere en kritisk infrastruktur? Ja, på en måte er det det. Nå har ikke vi turt å dra det så langt at vi garanterer ingen feil etter en inspeksjon har gjort noe software enda. Men det er akkurat det det dreier seg om, å finne feil ved likehold, men også dokumentere, for at man skal kunne dokumentere tilstand. For eksempel i USA er det veldig viktig nå. Det har jo vist at strømnettet har utløst flere skogbranner, for eksempel, så man må vite for nettselskapene, så er det superviktig å ha dokumentasjonen i orden, sånn at de kan vise til myndighetene at ja, men vår undersøkelse viser at tilstanden var nøyaktig som den skulle være
før brannen startet. Så det er flere aspekter her som har blitt veldig viktige. Også det å kunne se utviklingen over tid, for eksempel rust i stålmaster, hvordan det utvikler seg. Vi har jo metodikk for å måle hvor mye rust det er og hvor mye det utvikler seg over tid. Og da er vi på vei med prediktivt vedlikehold og det aspektet med det i tillegg. Så det er flere aspekter her som veves inn i den tjenesten. Ja, veldig spennende. Og dette her er da image analysis, altså bildeanalyse AI først og fremst? Det er det først og fremst. Det er først og fremst bilder vi jobber med. Og så jobber vi også litt med LIDAR, altså punktskyer. Enten de er bygget opp av fotogrammetri eller LIDAR-innsamling. Og så har vi begynt å se litt på satellittdata, men også på infrarøde kameraer for eksempel. Så det er flere varianter da, av bildeinformasjon som vi analyserer. Det er det. Ja, og da skal man egentlig samkjøre informasjon fra disse her og prøve å se avvik. Fortell oss litt grann. La oss si vi kan ingenting om AI, og så er dette her et spennende eksempel, så vi skal forstå litt mer om AI. Så dere må samle data, dere må lage noen modeller. Hva gjør man? Ja, vi kan gå gjennom hvordan vi jobber med en kunde hvis vi skal gjennomføre for eksempel en pilot da, med en kunde for å overbevise dem om at det her er bra. Så starter det med, man må alltid starte med et dataunderlag. Og det kan enten være noe de har samlet inn fra før, og for vår del så spiller det ingen rolle om det er samlet inn med droner eller helikopter eller mobiltelefoner. Bare det er av en viss kvalitet, men de fleste kameraer i dag de holder den kvaliteten som trengs. Og så ser vi på hva er det nøyaktig de sliter med i dag, hva er det som gir dem mest verdi. Og det kan være for eksempel et område hvor de har mye sprekker i isolatorer, det kan være noe så banalt som hakkespetthull, som faktisk er et stort problem mange steder. Det kan være fugle, hva heter det, reir. Ja. Eller det kan være bittesmå sånne låsepinner som man bruker for å låse fast delene sammen da, i masta. Så det varierer veldig hva man fokuserer på. Og så har vi modeller for å kunne gjenkjenne enten disse låsepinnene eller sprekker isolatorer eller fuglereir eller hva det måtte være. Kan hende vi må tune litt på det, for infrastrukturen i Tyskland er litt annerledes enn det den er i Sverige, eller og innenfor i USA, så er det forskjell fra stat til stat og så videre. Så vi må kanskje tune litt på modellene. Og så kjører vi dette inn i verktøyet vårt som heter Grid Vision. Og det er det verktøyet som inspektøren bruker, så når noen har gjort en datainnsamling, så kommer bildene inn, og så må man gå gjennom bildene. Og tradisjonelt sett så må man jo se på bildet for bildet, men hos oss så plukker vi ut de beste bildene, og så highlighter vi områder på bildene hvor de bør fokusere. Hvor vi har sagt at her er det noe, verifiser. Og det her er det vi kaller for collaborative AI. Det vil si at vi ønsker ikke å gå inn og erstatte eksperten, vi ønsker å gi eksperten superkrefter. Og det er litt viktig, for det er en diskusjon også om AI versus eksperter og kommer maskinene til å ta over og så videre. Den tilnærmingen har ikke vi. Vi ønsker å gi de som jobber med det superkrefter for å kunne gjøre sin jobb både raskere og med høyere nøyaktighet. Og så sitter de og sier, og egentlig gir feedback til vår AI. De sier dette stemmer, ja det stemmer, dette er ikke helt feil, og kanskje de finner en ting som vi har gått glipp av, så tegner de det opp på bildet og så gir de det tilbake. Og så gir det et resultat, men samtidig når de gir den feedbacken, så trener de også og styrker vår AI. Og dette gjøres jo på tvers av alle våre kunder, for vi bruker de samme modellene for alle kundene. Så vi får en sånn veldig selvforsterkende effekt, som gjør at vår AI blir kontinuerlig bedre og bedre, gjennom at ekspertene faktisk sitter og jobber i verktøyet. Og så blir resultatet da en inspeksjon, som tradisjonelt sett gjerne er en rapport som sier dette er kritiske feil, dette er nummer to, og det er gjerne gradert kanskje til fem nivåer. Og så må vi ta stilling til dette, da, men vi jobber jo også videre med hva kan vi bruke de dataene til i form av prediktivt vedlikehold og hvordan utvikler ting seg over tid. Så vi ønsker å gjøre det her ikke bare til en utgift som de må gjøre, for det her inspeksjoner er jo pålagt, men å gjøre det til en prosess som faktisk øker verdien for dem. Som blir viktig for oss også i innsalget vårt, men også fordi vi sitter på så mye data nå, at vi vet jo veldig mye om tilstanden på de forskjellige komponentene, også på tvers av kundene våre. Og for en kunde kan jo bare se sitt eget nett, men vi kan jo se mange kunders nett.
Så vi kan jo vite at en isolator av denne typen som står i et sant miljø, vil gjerne få disse feilene. Fordi vi har et mye større datasett enn det kundene våre isolert sett har. Så det er typisk hvordan vi jobber med dette. Og så er det definert noen kriterier i en pilot da, som viser om vi når de kriteriene eller ikke. Ja. Og jeg hører deg snakke internasjonalt. Kan du si litt om alternativer og konkurrenter? Hvordan jobbes med dette ellers? Ja, det er noen konkurrenter der ute. Og gjerne sånne som også driver med droner. Det er, fordi en ting er at de lager hardware, men de også ønsker å ha et system på baksiden. Veldig mange som leverer hardware i dag, uansett bransje, har jo gjerne et system som skal støtte opp under hardware. Det er gjerne konkurrentene våre. Forskjellen er at de fokuserer ikke på én vertikal. De fokuserer på mange industrier og blir sånn 70% gode. Men hvis du skal ha den ordentlige fordelen, så kan vi i energibransjen, vi kommer fra energibransjen, kjerneteamet i Smart har jobbet med energi og IT i over 20 år. Og kommer på at den industrien har domenekunnskapen, og det skiller oss veldig fra de andre. Da. I forhold til geografier så har vi fokusert nå på Europa og USA, og har sånn 50-50 kunder i Europa og USA, så driver vi mye av R&D-arbeidet vårt i Norge. Det gjør vi. Men du ønsket å digitalisere, eller ha en overskrift som snakker at hvordan digitalisere noe digitalt. Ja. Forklar det litt for oss. Ja, det dreier seg egentlig om akkurat den prosessen her. Hvis man flyr og samler inn bilder i dag, så er det gjerne sånn at de bildene kanskje blir gitt over på en bærbar harddisk, eller på en større minnepinne eller et eller annet, og det vi ender opp med er at de ekspertene hos nettselskapene, de har en harddisk her, og noen bilder der, og noe på en harddrive, noe i skyen, og har egentlig ikke, de har ikke noe system, for de jobber og får inn bilder fra forskjellige kilder. Og det vi gjør er å sette det her inn i en strøm, en arbeidsstrøm, sånn at vi har et grensesnitt der bildene tas imot, sånn at de kommer inn i systemet, de har full oversikt, og så blir også funnene og bildene som er tatt, også gitt tilbake i en oversikt i systemet. Sånn at man lett kan finne igjen hvilke master har jeg inspisert, hva heter denne masten, hvilke bilder hører til denne masten, og så videre. Så ta all den informasjonen de får i dag, men sett den i system, gjøre det mye mer effektivt å prosessere den, men også gi de historikken og dokumentasjonen. Det er egentlig, og da er det jo allerede digitalt det vi jobber med, men vi digitaliserer jo egentlig prosessen. Så det er det hovedfokuset vårt er. Dere digitaliserer prosessen, men også tror jeg dere beriker den med data på flere nivåer. For det blir veldig mye mer gjenbruk av læring med den modellen deres. Det er helt riktig, og det er jo noe av poenget her, og det er noe av det som gjør oss til faktisk de beste i verden på dette da, er at vi klarer å sette sammen dataene fra mange forskjellige kunder, jobbe med de samme modellene, og la kundene våre bidra til å forbedre dette. Sånn at de, når de jobber, som de uansett må gjøre, også forbedrer hele den automatiske prosessen, og spesielt gjenkjenningen da. Så absolutt å jobbe med, og så ser vi nå også på å ta inn strømdata, altså andre typer ikke bildedata, målinger fra sensor og sånne ting, og så kan vi koble det opp mot bildene. Det ligger litt lenger frem i tid, men det er på en måte neste steget. Og da kan vi begynne å se på hvorfor har det utviklet seg en feil på denne isolatoren, eller hvorfor er denne linja høyere belastning. Og hva fører det til? Så da begynner vi virkelig å koble sammen forskjellige datakilder og beveger oss veldig prediktivt i likehold. Og dette skaper rom for noen nye forretningsmodeller også. Så hvis vi snakker om egentlig denne strategiske utviklingen på basis av data og maskinlæring og anvendt AI, så snakker vi veldig ofte om kostnadsbesparelser. I forhold til at det er raskere, det er lettere å gjøre det vi har gjort før.
Men dette skaper egentlig rom for helt nye tjenester og nye forretningsmodeller også. Kan ikke du snakke litt om det? Jo, det kan jeg fortelle litt om. Og det er helt riktig som du sier, at først og fremst så dreier det seg om kostnadsbesparelser. Og vår jobb også er jo, en ting er å vise til en besparelse, men vi må også vise til hva det kan føre til av nye muligheter for kundene våre. Og da er det jo veldig viktig den prediktive vedlikeholdretningen. Men hvis du ser på tradisjonelle forretningsmodeller, så leverer vi jo tjenesten ofte som en SaaS. Så de betaler en månedlig avgift for å ha tilgang til systemet, det er en ting. Og det er jo ikke så revolusjonerende i seg selv, men det vi også ser er at mange har behov for noe som vi har begynt å kalle inspection as a service. Og det betyr at vi tar vår software, tar med oss partnere, og tilbyr en ende-til-ende-tjeneste for nettselskapet da. Som gjør at de kan komme til oss og så si jeg trenger å få inspisert denne linjestrekket. Og hva har vi her? Og da tar vi med oss noen som kan gjøre innsamling. Vi kan ta med oss ingeniører som kan gjøre den virtuelle inspeksjonen, altså gå gjennom bildene. Og så har vi software som automatiserer dette veldig. Og da leverer vi en ende-til-ende-tjeneste som vi kaller Inspection as a Service. Og så tilbyr vi jo sluttkunden også en SaaS for å ha oversikt over resultatene. Sånn at det blir en kombinasjon da. Vår software benyttes selvfølgelig i selve inspeksjonen, men vi gir også kunden mulighet til å følge med selv også på resultatene. Og det her der jobber vi nå med en innsiktsmodul som blir spesiallaget for kundene og veldig dras i retning av prediktivt vedlikehold. Så det er en måte, og så var jo du inne på i stad, kan man på en måte selge en garanti for at det ikke skjer feil? Ja, det skal nok litt tilføre at vi tør det, spesielt med tanke på situasjonen i USA, hvor store selskap som PG&E holder på å gå konkurs på grunn av brann. Da er det ganske krevende å levere en garanti. Men det er klart, når vi får komfort nok og føler oss trygge nok til å kunne gjøre det, så er det kjempeinteressant å se på sånne modeller også. Og man trenger ikke selge 100% garantier, men man kan finne en måte å pakettere den forbedringen i sannsynligheter for at man har funnet feil. Absolutt, og det er jo tilbake til det eksempelet i stad, at vi viser jo at å bruke softwaren vår, det gir en høyere nøyaktighet. For det er en veldig trøttende oppgave å sitte og se på bilder dag ut og dag inn, og det er veldig fort gjort å gå glipp av noe. Og spesielt, vi ser jo på andre vertikaler nå. Vi har jo en eier som heter Equinor, som vi ser på å kunne gjøre dette subsea, for eksempel. Mm. Og det er jo også noe som gjøres i dag ved at noen sitter og ser på en bildestrøm, og veldig fort gjort å gå glipp av noe. Ja. Nei, men det er veldig interessant det der med på en måte, hvordan kan maskiner og mennesker jobbe sammen. Jeg tror at det er så mange som er bekymret for at de mister jobben sin, men jeg tror man mister jobben sin bare hvis man nekter å være med på denne utviklingen, hvor dette her er egentlig bare et nytt verktøy. Det er helt riktig, og det er akkurat som vi prøver å fremstille det. For vi lagde jo først, hadde en ambisjon om å lage en sånn black box, som kunne på en måte ta den jobben. Men vi innså jo ganske fort at å erstatte et menneske med så mye erfaring og kunnskap som en ekspert som sitter og gjør dette manuelt, det er utrolig krevende. Og innså heldigvis ikke for sent at vi må få disse til å jobbe sammen. Og den collaborative AI som du snakket om, det er faktisk, det handler om å gjøre de flinkere og raskere til å gjøre jobben sin. Og de som, og det er også ganske interessant hos kundene våre, hvordan de reagerer, forskjellige mennesker reagerer på å få inn AI. Noen går litt i, skal ikke si vranglås, men noen er skeptiske og tenker at dette blir fremtiden, så er jo det en utfordring for meg. Mens de som virkelig embracer den muligheten det er å ta i bruk ny teknologi, de trives jo så godt og liker å bidra også, ikke sant? De blir jo ambassadører og virkelig bidragsytere inn i systemet og synes bare det er så herlig å få hjelp til å gjøre jobben raskere og bedre.
Men det er jo en interessant diskusjon. Den menneske mot maskin-diskusjonen. Og hvor langt skal man dra det? Jeg liker jo helst å se på det som en litt positiv sak. Hvis vi tar eksempelet med Tesla, da, og selvkjørende biler. Hvor mye fokus det får hver gang det krasjer, den bilen. Men det er veldig lite fokus på hvor mange ganger de har reddet en situasjon. For det kommer aldri frem. Men hvis vi begynner å søke på YouTube over hvor mange ganger Teslaer har tatt over og reddet en situasjon, så er det er mange ganger flere enn det faktisk skjer ulykken. Så det er litt sånn, hvor skal vi velge å ha fokus? Jeg velger å ha fokus på det positive, da. Og det som faktisk hjelper menneskene. Jeg tror at det etisk blir uforsvarlig å gjøre noe annet etter hvert, men det er veldig fascinerende egentlig en tid hvor vi er nødt til å stole på maskiner og nødt til å bruke de effektivitetene de skaper. Dette vil presse seg gjennom, tror jeg, både samfunnsmessig og økonomisk. At vi har egentlig så lite diskusjon da om premisser for de avgjørelsene som maskinene tar. Altså, som du sier, for det første så snakker vi egentlig ikke nok om hvor flinke de har blitt, og hvor mye de har lært, og hvordan de kan lære enda mer. Men vi diskuterer heller ikke hva er de egentlige reglene, hvordan dette her skal egentlig vokse. Nei, vi gjør jo ikke det. Og jeg tror kanskje det er fordi man litt sånn har en frykt for hva det betyr. Og i tillegg så er det jo blitt en sterke kommersielle krefter som jobber med dette. Så det er jo også skummelt å ta den diskusjonen hvis man skal legge begrensninger på næringsutvikling også. Samtidig så kan man ta en tilnærming. Jeg føler ganske trygg på den tilnærmingen som vi har tatt, da, med en collaborative AI. Og det er helt tydelig at det er mennesket som er sjefen, på en måte overstyrer det vår AI foreslår. Og så sitter en ekspert og sier ja, dette er greit, dette er ikke greit, osv. Og da er det jo også enklere den diskusjonen. Vi trenger ikke ta stilling til det problemet. Fordi vi stoler på at eksperten vet best foreløpig. Og så vet jeg ikke om vi kommer til å få den diskusjonen innenfor det vi jobber med. Men tilbake til biler igjen, for eksempel, så er jo det er jo en pågående diskusjon. Men spørsmålet er jo egentlig, man må jo være trygg på når man er sikker på at den kunstige intelligensen er god nok til å ta over styringen. Og nå tror jeg mange foregriper den diskusjonen litt. Fordi den er åpenbart ikke god nok, men det er et kjempehjelpemiddel. Akkurat som du sa, Silvia, det er et verktøy som vi kan ta opp. Et nytt verktøy vi ikke har hatt før, som er mye sterkere enn de alle andre verktøyene. Og hvis vi ser på det som et verktøy istedenfor noe som skal ta over, så tror jeg kanskje den diskusjonen blir litt enklere. For det dreier seg om å få hjelp, da. Vi har hjelp tilgjengelig som gir oss uante muligheter. Vi hadde akkurat parallell diskusjon i en annen av disse her anvendte AI-samtaler, og jeg, som en som har forsket litt på teorien, matteteorien bak litt sånn kompleksitet og sånt, jeg er veldig fascinert av alt fra Gödel's fullstendighetsteorem og så videre, men problemet som er spennende med AI, det er hvordan det anvendes, tenker jeg. Og det er egentlig kombinasjoner av alle disse nisje-AI-løsningene. Og Kina leder kampen der akkurat nå. Jeg ser du kommer hjem akkurat nå fra Sloan. Har lyst til å spørre deg litt om USA-modellen versus Kina-modellen. Det kommer masse fantastiske algoritmer nå, og folk er litt fortapt i den diskusjonen om general AI og science fiction rundt det. Mens jeg har inntrykk av at Kina er ekstremt pragmatiske. Jobber veldig bevisst med datainnsamling, jobber superbevisst på sånn smal nisjeanvendelse, og fletter det sammen. Og går altså innmari fort inn i fremtiden. Hva tenker du? Jeg syns det er veldig interessant, for det første hva de får til. Og også hva det egentlig betyr. For det er litt som du sier, jeg får inntrykk av at mye av det lages nettopp for å samle inn data. Og så har de kanskje annet forhold til innsamlet data, eierskap og ikke minst hvem som skal ha tilgang til disse dataene, enn man kanskje i en mer vestlig sammenheng har, da. Som jeg tror er bra. Vi jobber jo bl.a. en del i Tyskland, og der er det helt andre Altså, vi syns jo vi har et bra forhold til personvern i Norge, men i Tyskland så er det en annen verden, faktisk. Strengere. Ja.
virkelig mye mer, og vi ser jo hvordan for eksempel når våre AI-modeller skal tas i bruk i Tyskland, så skal også fagforeningen være med og godkjenne at verktøy skal tas i bruk. Og det er av hensyn til arbeiderne og også personvernforordninger og sånne ting. Så den vestlige modellen er jo gjerne, vi ser muligheter, jeg er veldig opptatt av hvor ender disse dataene, hvem er det som får tilgang, hvem er det som får lov til å bruke de. Og jeg tror det legger en sunn begrensning på hva som er mulig. Og så er mye av teknologien som kommer fra Kina veldig interessant og mindblowing til tider. Men det er noe med å ha et forhold til hvem som kan utnytte disse dataene at scale. Da. For meg som person så betyr det kanskje ikke sånn kjempemye. Men når kanskje kinesiske myndigheter har samlet inn mye data om veldig mange mennesker, så vet vi ikke helt hva de har tenkt til å gjøre med de dataene. Og jeg tror vi har en sunn skepsis da. I Norge. Samtidig så må vi bare anerkjenne at de er utrolig flinke i Kina til å lage tjenester. Og så er vi som jobber med kritisk infrastruktur litt bundet også, særlig i USA. Hvor kinesisk teknologi er en showstopper da, faktisk. Vi har et samarbeid med DJI, droneleverandøren, men i USA, å inspisere kritisk infrastruktur der med kinesiske droner, det kommer ikke til å skje. Det får de ikke lov til, rett og slett. Så det er noen, det er jo, vi snakker jo plutselig om geopolitiske problemstillinger der, faktisk, med en gang vi kommer inn på det temaet. Men jeg er veldig imponert over det tempo og hva de får til. Samtidig så har vel jeg kanskje personlig en litt sånn sunn skepsis til hva det ender opp med til slutt. Da. Jeg tror vi alle trenger det, og jeg tror at ikke vi, noen av oss, egentlig innser hvor mye data som samles om oss, og hva disse dataene egentlig kommer til å bli brukt for, selv i våre snille, gode Norge. Men jeg har lyst til å provosere litt. Jeg mener at vi av og til bruker personvern, særlig rettet mot helse da, i helsesystemer, som en bremse mot innovasjon. Altså, er det virkelig viktigere at ingen får tak i mine blodsukkerdata i skyen, eller at jeg får litt bedre kontroll over den sykdommen jeg har? Det der er en veldig interessant diskusjon. Faktisk så lager jo eSmart også en helseløsning som er for folk som ønsker å være hjemme. Og der er jo også noe av tanken igjen da, at man skal kunne bruke data. Men da er vi jo midt oppe i den problemstillingen som du tar opp, Silvia, her. Hvis vi ikke tillater at dataene brukes, så får vi ikke fremskrittet. Og det er veldig sammenlignbart sånn, i bransjen vi jobber med primært da, mot energibransjen. Hvis nettselskapene tviholder på at sine data er så spesielle at ingen andre kan få se dem, vi får ikke tilgang til dem utover den analysen vi skal gjøre, så får ikke vi den forbedringen at scale som vi faktisk har nå. Da. Så med våre kunder så har vi også en avtale om at vi får ta inn anonymiserte versjoner av bildedataene, sånn at vi kan bruke det i en større skala. Og det er jo, man kan jo kalle det en slags dugnad på en måte, for alle bidrar til at tjenesten blir bedre. Men når det er så viktige ting som helsedata, så er jeg også teknolog og ser at vi kunne fått til mer hvis vi hadde vært litt mer pragmatiske på noen av personvernforordningene våre, da. Og spesielt er jo kanskje på helse, som du sier. For det er ikke tvil om at det er så mye data som blir samlet inn på det området, og man kunne gjort så mye bedre analyser hvis man hadde hatt større datagrunnlag. Så det er jo en begrensning. Og for oss som driver med teknologi, så føles det litt som en hemsko av og til. Det er såpass ærlig må det være. Jeg tenker det er litt viktig å si også at hvis ikke vi samler disse data og lærer om riktig bruk av dem, så er det noen andre som gjør det og ikke spør om hva som er riktig bruk av dem også. Så, ikke sant? Ja. Men du, jeg har også veldig lyst til å spørre deg om bærekraft. Jeg pleier ofte å snakke om innovasjon i tre bøtter. Først er effektivisering og kostnadsbesparelser. Det har vi snakket om. Det andre er nye forretningsmuligheter og kanskje modeller, det har vi også snakket om.
Noe som også bare definisjonen av tjenestene deres, inspeksjon as a service, altså jeg synes det fantastisk, og det går på noen nye type tjenesteverdier som kommer ut av det, som man klarer å oversette til kroner og euro og så videre. Men det tredje er bærekraft. Hvordan henger det dere gjør sammen med bærekraft, og hvor kommer maskinlæring inn i bildet der? For det her har jeg faktisk tenkt ganske mye på i det siste, og jeg har følt at det har vært en avstand. Men kanskje i forbindelse med det studiet jeg har vært på nå, så har det blitt veldig klart for meg at det vi jobber med, det er så nært knyttet til bærekraft, omtrent som det kan komme, i den forstand at hvis vi skal komme til netto null i 2050 og nå de klimamålene vi har satt, så er elektrifisering helt avgjørende. Og da må det bygges ut nettinfrastruktur, altså strømnettet, og det må vedlikeholdes det vi har. Så det vi gjør med å levere vår tjeneste, ved å sørge for at strømnettet er i god stand og er solid og robust, det er helt avgjørende for at vi skal kunne nå klimamålene våre, faktisk. Og det, når på en måte jeg klarte å finne den koblingen selv, så var det en sånn veldig fin, jeg skal ikke si tilfredsstillelse, men man får en ekstra mening med arbeidet som vi gjør, og tjenestene vi leverer. Man skjønner at dette er faktisk utrolig viktig for at vi skal nå klimamålene våre. Vi bidrar faktisk hardt for at det skal gå. Og i forbindelse med AI, bruk av AI i dette, da, så er det jo akkurat tilbake til det vi snakket om, at det samles inn så mye bilder, infrastrukturen blir større og større, mer og mer bruk av droner, flere bilder kommer inn, og vi er nødt til å gjøre dette så effektivt som mulig, og også kunne se prediktivt på det. Så vår bruk av kunstig intelligens inn i tjenesten vi leverer, som igjen treffer rett på bærekraft, for meg så er det klokkerent, da. Og det er tilfredsstillende å kunne jobbe med noe som er så viktig. Det er det faktisk. Jeg tror det er veldig spennende også at bærekraft dreier seg egentlig ikke bare om det grønne og mindre CO2 og mer elektrifisering, men jeg tenker også at det dreier seg om det røde, og det er samfunn og lik tilgang til god infrastruktur og tjenester, og der er dere også kjempeviktige, tror jeg, for å få spredd det tilbudet både til alle i Norge, men også kanskje internasjonalt. Absolutt, og det er klart igjen, energi er viktig, og hvis man ser det er fortsatt veldig mange mennesker på jorda dessverre som ikke har tilgang til elektrisitet, eller veldig begrenset tilgang til elektrisitet. Og det er klart igjen, så må det bygges ut infrastruktur, og så kan det gjøres, kanskje vi kan bidra til at det gjøres mer effektivt, fordi vi vet hvilke komponenter som fungerer best i hvilke værsituasjoner og så videre, så det kan kanskje bidra til at det gjøres billigere, vedlikeholdet gjøres mer effektivt, så sånn sett i forhold til det aspektet av bærekraft, så treffer vi ganske fint der også, og det er fordi ja, elektrisitet blir så viktig fremover, og er den måten vi kan måtte få redusert klimautslippene våre, da. Du, mot slutten, det er to spørsmål jeg har lyst til å gå innom som er litt større, og så er det til slutt liksom de der kosespørsmålene igjen. Men ja. To ting som jeg har lyst til å be deg kommentere på. Det ene er, du har da vært et halvt år nå i USA på studien, eller av og på i hvert fall. Ja. Og så har du hatt en kommentar til meg som jeg er 100% enig i, om dette med Norge som talentmagnet. Men at ja. Vi er kanskje ikke helt bevisste på det. Si litt om hvorfor Norge er et talentmagnet. Og så det andre jeg har lyst til å høre deg på er Crossing the Chasm og verdien ja. Av skalering. Veldig bra. Når det gjelder talenter, så er jo vi et levende eksempel på hvordan det er mulig å trekke til seg internasjonale talenter til bedrifter i Norge. Men det er to aspekter ved det. For det første så tror jeg vi er veldig flinke til å dele i Norge. Veldig flinke. Jeg er jo veldig fan av clustervirksomhet. For eksempel Cluster for Applied AI som Smart Innovation Norway jobber med, og alle former for klynger som vi driver med i Norge, som jeg tror er en kjempefordel, fordi vi deler og vi driver ting fremover, og vi henter inspirasjon og vi kan jobbe sammen. Det andre når det gjelder å tiltrekke seg talenter er jo, vi må jo dra nytte av at Norge er et fantastisk sted å leve.
det er et stabilt miljø, vi har fint natur, og det er få problemer i Norge. Og veldig mange har lyst til å bo og leve i Norge. Og det må vi utnytte bedre. Absolutt. Og det prøver vi. Vi rekrutterer internasjonalt og faktisk får folk til å flytte hit. Og vi har vel, jeg tror det er 17 forskjellige nasjonaliteter i vårt selskap. Og det viser seg at veldig mange av de vi snakker med da har lyst til å komme hit. Og det tillater vi gjerne, vil gjerne at de kommer hit. Så å trekke på det at Norge er et bra sted, folk har lyst til å leve her faktisk, det er en ressurs som vi må bruke mer, altså. Og chasm? Crossing the chasm, ja. Det er jo egentlig et studie eller en teori for hvordan man skal gjøre markedsføring på tech, men vi bruker det egentlig mer som en regel eller en guide for hvordan vi skal bygge selskap. For den beskriver veldig fint hvordan man må treffe for å komme over og treffe de store massene. Så når man må liksom hoppe fra de som ønsker å teste, og det er det mange av. Det er mange som ønsker å teste noe, men å ta det i faktisk bruk, altså det som kalles for early majority, den teorien da. Det er da man virkelig tar fart, for da har man virkelig fått fotfeste i markedet. Og hva skal til for å bridge det gapet der, fra de som bare ønsker å teste, til de som faktisk tar det i bruk i drift? Det har vi jobbet mye med, teorien rundt the whole product. Altså det nytter ikke å bare levere en tjeneste, du må faktisk levere en helhet, sånn at vi gjør det enkelt å ta det i bruk i full skala, da. Og de som tar det i bruk faktisk ser at dette er veldig bra. Så man må fra de testeselskapene som ønsker å bare se at det funker, til de som ønsker faktisk å ta det i bruk i stor skala i produksjon. Og da har vi brukt veldig mye Jeffrey Moore og Crossing the Chasm. Det har vært veldig interessant, og vi har sett at det passer veldig bra for et selskap som oss, som skalerer. Og altså gitt oss mye sånn input i forhold til hva og hvor vi bør fokusere. Så den anbefales sterkt til alle som vokser selskap. Jeg er helt enig, fantastisk bok og egentlig problemstilling som jeg tror veldig mange flere startups burde gå inn i. For det er liksom den der, du har første fase, det er 0 to 1 og 10 og det der, men etter det så kommer den der vanskelige lange marsjen for å ta liksom skala. Og der har du et veldig fint sitat. Ja, det dreier seg om egentlig, og det er litt sånn cheesy sitat, men tough times don't last, tough people do. For det handler jo som når du vokser et selskap, da, det er mye tøffe tak til tider, og det gjelder bare å være standhaftig og stå på, faktisk. Så litt sånn trøst i tøffe tider med det sitatet der. Det er det altså. Jeg synes det stemmer bra, ja. Jeg er helt enig. Og det som er så interessant, nå driver vi og bygger Learn, da. Og det er vanskeligere å være gründer enn det jeg, selv etter å ha lest The Hard Thing About The Hard Things og investert i 30 av dem og liksom, vært i styrer og sånt, men det er noe alt når det er du som ligger søvnløs og vet ikke om du får penger eller lønninger, og du får liksom ikke markedet til å skjønne det fantastiske du gjør, men det er bare å holde ut, for alle har det sånn, og det er de som holder ut som kommer i mål. Det er helt riktig, og jeg kjenner meg igjen om flere, altså hard things about hard, ja, den har vi også brukt, så det er liksom, jeg tror jeg kjenner igjen mye av det du går gjennom i Learn. Og så skal jeg ikke si at vi er fullstendig mål enda, men vi jobber knallhardt for å få det til, og det ser veldig bra ut nå. Det er masse interesse i markedet, kjempegøy. Alle ser at vi trenger noe som faktisk automatiserer inspeksjonen av strømnettet, og det er en tilfredsstillelse når det går oppover. Jeg tror det høres ut som dere har funnet posisjonen, og en sånn unik USP, altså. Unik selling point. Det har vi absolutt. Og det har vært en kamp.
også i Ismart. Vi har jo holdt på noen år, men vi har funnet posisjonen nå, og vi vet hvor vi treffer markedet bra. Men vi har jo drevet og testet litt hit og litt dit, men virkelig funnet posisjonen nå, så nå ser det virkelig bra ut, og det er kjempegøy. Det er superhektisk, men det er sånn gøy hektisk som gir deg energi hele tiden, og det er så deilig. Veldig bra. Erik Åsberg, CTO i eSmart Systems, tusen takk for at du var med oss i denne samtalen om anvendt AI. Tusen takk for at vi kom med.